Fanta? Vi må sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenpå. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Kom igjen. Lastebilene. Nå med sjansen. Fort! Før de kommer seg fra brua. Jeg følger etter dem. Dette er vår vei ut. Stopp! Vær så snill! Senk våpnene!
Og kommandoen! Og kommandoen! Solveig! Det er kommando. Det er datteren min. Meine Tochter! Lastebilerne. Ikke en dråpe. Forstår du? Thank you.
gjorde dette for deg. Du må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Følg stemmen. Mamma, la meg bli med. Du må fortsette fremover, hold deg. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se, de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. De har mer tungtvann ved kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg. Vi laster tungtvannet over i lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra.
schmerzfrei. So eine Einstellung hat er hier nichts verloren. Es ist unsere verdammte Pflicht zu lächeln. Daravam. Welche Probleme er auch hat, er sollte sie für sich behalten. Das Privatleben geht doch niemandem was an. Er soll ein Absichtsleben haben. Denne kommer jeg til å trenge. Hør mal, kamerad! Oh, du så god som du Nydelig. Ha ha.
igjen. Det må være de tønnene.
Thank you.
Galdere. Des soldats français courageux, prêts à se sacrifier pour leur patrie. Ces hommes, c'était des héros. Mais ils n'étaient pas les seuls à combattre. Je vais vous raconter une histoire que vous ne connaissez pas. C'est pas possible. Si ils t'ont laissé t'engager, ça veut dire que ça va pas du tout, d'eh? Ils m'ont demandé de venir repousser les Allemands parce que tu es trop faible et trop vieux pour ça, Idrissa, regarde-toi. Alors tu es venu gagner la guerre tout seul, c'est ça? Si ça peut te faire du bien, va dire à ta femme que tu as aidé, non? Moi-même j'ai une femme, elle est trop jolie. Toi tiens quoi? On disait, nous sommes français. Nous sommes français. Mais une fois en France... Nous avons vu à quel point nous étions français. On va faire ça jusqu'à quand? Jusqu'à ce qu'on ait fini. C'est tout? C'est tout ce que l'on va faire? Écoute, les choses ici sont... différentes. À 7 ans, les Français lançaient tout ce qu'ils avaient vers un château occupé par des troupes allemandes. Et comme tout a échoué, notre jeune et ambitieux capitaine a décidé de nous porter volontaire pour s'emparer des canons anti-aériens allemands qui l'encerclent. Hey, hey, il faut garder ton calme. Ne joue pas les héros. Hein? Reste en vie, petit frère. Hein? Et voilà! Allez!